dumt. Idiot. Prøv lige at bruge det. Ej. Jeg dømmer over det. Du kan se gamle dig så på. Det er jo ikke hans for at han er sånn. Nei, men altså, han trenger ikke å stå og se på en gutt og pisse i gamle min. Så du i dag. Den kule sangen jeg har. Nei, jeg tror ikke det. You know the words once upon a time make you listen. There's a reason when you dream. Bare gå inn, stig på. Stig på, stig på.
Jo, ikke bare komme lidt senere. Ja. Ej, du er ikke gået ud og tage mig i rygge. Du, gæt op og åbne. Ja. Sikke arme. Hej. Hej. Bare kom ind. Sikke sejt, du var. Ja. Jeg har opdøret, tror du var en slags. Ja, det var det jo Jeg går op, men. Jeg kan holde fast. Ja, du, vi kan kanskje være her måned ud, du. Jeg ringer lige senere, ikke vel, okay? Fuck. Ha det. Hvem er det? Jeg kødde din sjampo. Nej. Ja, hvorfor kommer du her? Skal vi ud på festen? Hvem har inviteret deg? Arlen. Det er et hymne. Du sa jo det. Nei. Dette ble for dumt. Du har aldri vært først i går. Ja. Det var sykt. Ja, men jeg... Ja, det var jo ikke jeg sikkert. Ja, det var litt mye... Øl og drikking og... Arne var snakk. Arne? Ja. Snakk han? Vi snakk han var med... Hvorfor? Vi snakk han? Vi snakk han med... Kjartan. Ah, skjønner. Kjartan! Ja? Du, skal jeg ta den? Ja.
Hjælp mig dog! Jeg gider ikke mere. That's how I roll. I got bling hanging down to the floor. A hardcore. Are you a Girl Scout? I'ma shut the door. A hardcore. I don't ride horses, I ride unicorns. A hardcore. Gimme more. Stomping on a bed of the prettiest flowers. Pulling out the roots with ultimate power. Don't care what you think, don't care about you. This is how I roll, dog, this is how I do. I'm stronger, faster than all you haters. I'll blow right by you on my scooter skater. I can pedal my feet like nobody can. I traded. Nei, kødda, det er ikke Vegard. Ok. Hva er det du holder på med? Kjeften, jeg er ferdig. Nei, vi skal bare... Oi. Nei. Du skjøy. Jeg begynner bare kjøttet i min. Filmer du ennå? Ja, nå. Hold seg i ånden, altså, faen. Se på meg, ok. Hva gir folk, Alexander? Kom an! Har du filmen? Ja. Du, skal jeg ta den? Ja. Grrrr! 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 Grrrr!